så hele episoden her, det startet med at en av barna fikk en fase, så de ville bare gå rundt i bjørnekostyme, og det er veldig morsomt det også, men det liksom... Ja, der løper det også, men Bamse driver den løper rundt omkring. Sims er et merkelig spill, nå feil. Ok, du er rar. Du... Kan du, i stedet for å bare ta deg en vanlig person, først og fremst, så må du reparere den her. Kan du please gjøre det? Kan du please gjøre det? Kan du, please? Please? Der da! Jeg er litt lagenmerkere. Men det er nok på grunn av at det er så mye som skjer her, og så etterpå så kan du få til å reparere den, og så må hun egentlig skikkelig på dom. Så bruk den, og så kan man gå og dusje etterpå, og så må vi reparere den. Og så må vi lage noe mat, servere brunch, caprese salat. Det er snart bursdagen til Prosit, fant noen deler. Den er grei. Søvnig, hva skjer med deg? Kan du gå og ta deg en lur? Lystig, er sulten. Men han kan gå og ta seg en lur. Han trenger å ta seg en dusj. Hvem er du? Lystig, greit, da gikk du ut. Den er grei, og så kan du gå og ta deg en lur etterpå. Og du? Du trenger egentlig mat, men... trenger også føle deg viktig. Kan du gå og si noe tøys til han? Og så snakker om prinsesser, jeg snakker om bursdag til minsten, snakker om lastebiler, snakker om leker, snakker om superhelter. Kjære greie, alle grammaser, der er hun på vei til dom. Den er grei, kom til nå og fire. Nå kan minsten snakke om fest. Ok. Men hun kan også snakke om favoritter, fortelle bank-bank-vitser. Minsten kan også lære hva ting heter med flashkort. Det er greit. Du, hva skjer da? Er du så sur? Du er så sulten. Men kan du gå og ta deg en lur mens vi venter på mat? Skulle ønske Kabir kunne gå til å lage noe mat. Det hadde egentlig vært veldig fint, men det gjør han ikke. Herregud, det her tar jo evigheter. Nå er han plutselig rød og gamsen nå. Den er grei. Kan du gå og ta deg litt apelsinjus? Nei, eller nei. Men han har jo noe inne her. 20 simoleoner for den. Den kan vi ta oss og selge. Hadde ikke han noe inne her også som han hadde stålet? Men han hadde det. Den kan vi ta vekk. Den... Har han stjålet? Får vi 20 simoleoner for den, og den har han stjålet. Sånn. Be om råd, den er grei. Jeg tror ikke du får gjort det, fordi mora di er litt opptatt akkurat nå. Kan du gå og lete etter deler her? Og så du, hvis du kjeder deg, så kan du gå og rydde opp her. Slåss med en forkjølelse. Ha hjemmehydrering. Noen ganger er enkle hjemmemiksturer den beste medisinen. Jeg vet ikke hva hun gjorde, men noe gjorde hun i hvert fall. Minsten er veldig sulten. Slapp av. Det kommer snart mat. Der også ligger det noen sånne supper, så den kan vi ta oss og lete etter deler, for da får vi mer penger. Det er greit. Han
må stå opp nå. Kan du gå og ta deg en porsjon? Ta deg en porsjon. Stopp. Du trenger egentlig ikke så veldig mye mat, men du trenger definitivt mat. Ta en porsjon. Og ta en porsjon. Og ta en porsjon. Strekk ut. Du kan ta deg en porsjon. Ja, du kan egentlig ta deg en porsjon, du også. Skal det være nok mat til hele bunchen? Åh! Æsj, det var ekkelt! Blåh! Søvnet ble tvunget til å spise noe som lukter rart, ser rart ut og smaker rart. Er hun virkelig kresen, altså? Hvor lat! Men så var det kranglete ufølsom. Jeg skjønner ikke hva som gjør at du skal være kresen. Men ja, greit. Da driver du med det, og så etterpå så kan du da gå og spill. Spill blikkblokk. Og så du, skjer. Du kan gå ut her og spille på den, for du skal spille i 2 timer til. Sinnetagen. Kom til nivå 5 i mentale ferdigheter. Kan du gå ut da og spille der. Hun trenger å komme seg litt opp i sosiale ferdigheter. Så da går vi dit. Lystig. Jeg skal lese med en voksen i 2 timer. Det får jeg ikke gjort med Kabir. Eller får jeg gjort det? Prøver. Nei. Får jeg ikke gjort. Men hvis jeg trykker på Kabir. Nei. Nei, jeg får ikke gjort det, så da får jeg heller bare vente til hun er ferdig. Blyggen skal treffe en ny sim til. Er det noen ute her som vi kan møte på? Det er lørdag klokka 8, så det burde jo... Åh, oh, der er deg! Stopp. Solveig Gunnarsen, kan du gå og hilse på henne? Vennlig introduksjon. Løp! Ikke du da, men du. Løp etter deg. Der, da ble han ferdig med den. Kom til nivå 5 i sosiale ferdigheter og få en beste venn. Greit, han kan gå og snakke med dere jentene der, og så... Når er det du vokser opp om en dag? Fordi han trenger en dusj. Og jeg har jo solgt badekaret nå. Har du først? Gikk ikke du og spilte, altså? Kan du gå og spille, da? Spill blikkblokk. Den beste skyggedemonen. Jeg havnet i en krangel med noen på skolen om hvilken skyggedemon som er sterkest. Jeg sa at det var Arctic Corn, men han mente det var... whatever. Han er ikke klar å uttale navnet på, selvfølgelig. Barn i dag, altså. Der driver du med den. Hva? Der er han ferdig med den. Det er egentlig bra, for det her låter helt grelt. Kan du legge den i utstyrslista di? Og så kan du gå og bruke den etterpå. Det var broren din på vei til å gjøre også, så da dropper vi det. Kan du da ta og tegne en bil? Hvem ringer her? Jeg orker ikke ut nå. Altså, i denne sesongen her så er liksom fokus på å prøve å få ut folk. Jeg ble egentlig stikket nå, og takk for at du var sammen med meg. Se senere. Og du er nødt til å gå på do nå. Kan du bare gjøre det med en gang.
Vil opp i nivå i fiolin, det kan vi få til. Hvorfor får du bruke den? For det der er jo barnefiolin. Han er flink, da. Det skal han ha. Fortsett med bil. Og du, hva skjer da? Få en A på skolen. Lag tre følelseseliksirer og kom til nivå 10 i mentale ferdigheter. Vi kan fortsette med å prøve å komme oss opp i mentale ferdigheter. Nå kan synatagen se på bla bla bla. Han har ikke lagt seg, men hva er det han egentlig vil? Les med voksen en time til. Det burde vi egentlig prøve å få til snart. Kan du gå og trene på stanking? Og du da? Du er sulten. Hvorfor spiste du ikke i stad, da? Men du kan gå og legge deg. Er det noen mat rundt omkring her? For vi var på vei til å gå og hente seg noe. Skjønner egentlig ikke helt hvor du hadde tenkt å hente det fra, men den har for ikke gjort noen ting med. Ja. Samme kan det være, du. Der er vi ferdig med den første. Så da tar vi og legger den i utstyrslista. Hvordan går det med deg? Trist som alltid. Hvem var det som ville ha en historie av hun? Ikke deg. Det var kanskje deg det lystig. Yes. Kan du da stå opp? Fordi hun trenger å... Hun trenger å være sosial med familien sin. Kan du lese den for lystig? Lystig, Disney. Kan du kutte ut det, da? Brille, kan du gå og tegne dyr? Kom til nivå 7 i kreativitet. Hvis Brille har et dukkehus, kan han skrive dukkehushistorie på datamaskinen mens han er inspirert. Han ble også mer tilfreds av å leke rødskjeggshevn lekesativ. Kom til nivå 6 i mentale ferdigheter. Signatagen kan gjøre research på hagearbeid på datamaskinen. Og så er det bare sånn greie om at Lystia har klept mat. Vi trenger å løse litt til. Litt til nå. Nei, ikke gå og se på. Kan vi lese fra denne boka der? Nei, det kan vi ikke. Så da går vi og åpner og finner en annen barnebok. Romantikk. Sakprosess, science fiction, krim, barn. Les for barn. Les for barn. Nei, greit. Krim, småbarn, romantikk og romantikk. Så det er jo litt feil, da. Minsten er veldig sulten. Kan du da gå og lage mat her? Gå og lage mat, og vi kan lage skjellsuppe, partystørrelse. Du driver med det her. Snart ferdig, skal jeg bare da vente til han er ferdig med den der. Sånn at han da kan begynne på neste bilde. Der er han ferdig med den. Legger da den i utslutningslista. Gå opp i kreativitet. Kreativitet, det skal vi få til. Tegn folk. Neste mann på lista, det er deg. Du er egentlig veldig trøtt. Jeg vet ikke hvordan jeg skal få til den her med forskningsbord. Det tviler jeg på at jeg har råd til. Uvelkommen presang. Jeg fikk en presang som jeg synes var helt dust. Jeg har lyst til å bytte den bort til en venn, eller gi den tilbake. Kan jeg gjøre den? Kan jeg gjøre den? Eller det? Grammatikk kan være litt vanskelig blant, altså. Men uansett, den presangen var til deg. Vær takknemlig. Klart, gi den til noen andre. Den presangen var til deg. Så vær takknemlig for det. Tanken som teller. Men jo, jeg tror ikke jeg har råd til den, altså. Men da kan du gå i dusjen, så kan du droppe det der, og så kan du da gå og legge deg. Du ligger og sover, men du kan gå og legge deg ordentlig. Ubjørn uhølig vemod fra barnefasen, jeg er en bjørn. Lyst til lengtighet til å være i bjørneform, det hadde jeg gjort også hvis jeg hadde vært det, så skjønner han.
kan du gå og ta deg en dusj, og så kan du gå på to etterpå. Ok, greit. De bare teleporterer litt her. Kan du gå og ta deg litt mat? Der kom Brille til nivå 8 i kreativitet. Brille kan tegne et nytt bilde på aktivitetsbordet. Bra jobba, Brille. Det var en fin tegning. Er du ferdig med den tegningen nå? Det er du ikke. Der var du der. Kan du da gå og legge denne utstyrslista di? Og så går vi da på neste, som er former. Hvem er neste mann på to-do-lista mi her nå? Du går og finner noen mat, det er supert. Hva trenger du gjøre? Lese litt til med en voksen. Du må komme deg opp i sosiale ferdigheter, det skal vi jobbe mer med. Du er supertrøtt, så du kan gå og legge deg, ikke gå og leke med deg. Du er sulten, så du kan gå og ta en person. Der har hun gått og lagt seg. Den er grei. Han trenger egentlig mat snart, så kan vi da ta og ta en person. Klokka er 7 om morgenen allerede her, så det er ikke helt bra. Han har ikke gått og lagt seg enda, så derfor er ikke det helt bra. Neste på lista er deg. Du er supertrøtt. Kan du gå og legge deg? Kan du gå og legge deg? Hva skjer med deg? Egentlig ikke så veldig mye, men i dag så vokser vi veldig opp. Så det jeg tror vi skal prøve å få til her nå, er at Snøhvit skal få sove litt til, og så lager vi en kake og lar det siste få lov til å bli eldre her. Legg til utstyrsliste. Der våkna hun opp, så du kan gå og ta deg en dusj. Jeg sitter og spiser laban mellom slagene, så det er så mye sukker på det. Så jeg blir litt sånn, å shit, nå skjer noe her, nå må jeg bare gatsi meg resten. Og det er derfor jeg sitter og klør meg, fordi av en av grunnen så får jeg sukker opp dit også. That's how I roll. Du kan da gå og lage mat, og lage en kake, sjokoladekake. De her blir snart dårlige, så vi kan ta og legge de inn. Den er grei. Og så legger vi den inn. Fullføre et maleri, det skal vi få til. Sånn der, og da er det du som er våken. Kan du da gå og tisse litt? Fikk vi 11 simoleoner? Altså det som er greia er at på sikt så kan du tjene veldig godt på å skrive bøker, men i starten så tjener du veldig dårlig på det. Men du må på en måte bare jobbe med det, og etter hvert så får du sykt gode royalties av å skrive bøker. Men jeg er ganske lav på skrivingen da, så hvilken nivå er jeg på egentlig? 4 bare, så det er ikke så veldig bra enda på meg. Men når jeg får den opp til 10, så får jeg helt sykt bra. I promise. Der er den ferdig. Kan vi sette den fra deg. Der kommer vi til nivå 7 i matlager, og nå har vi lært oss oppskriften på svartgrille, abborr og omelett. Kan du sette den fra deg? God! Nå tror jeg kanskje at jeg bare skal ta så lagre litt nå, fordi nå går det så sykt tregt her. Du klarer ikke å komme deg til den. Nei! Jeg klarer ikke å sette den. Damn it! Jeg klarer ikke å sette den i oppvaskmaskinen, så får vi bare lage en ny kake. Lage en hamburgerkake da. Du er der. Kan du da gå og leke med de her mens? Former! For da forhåpentligvis så popper den her opp, og så er det liksom ikke så mye å gjøre. Du kan gå og fortsette å tegne her. Du trenger da å tegne monster. Spill et instrument, det kan vi få til. Feire bursdagen med et bursdagsselskap, det er uaktuelt, men vi kan lage en kake i hvert fall. Du.
Jeg skal slutte. Og sikkert irriterende at jeg gjør det samtidig som Kobi driver og spiller den sangen. Sånn, og jeg tipper på at du ikke får lov til å sette på dem, fordi du ikke klarer å gjøre det. Nei, ikke du! Ikke du! Ikke du, men du! Sett på bursdagslys! Kan du slutte? Sånn, og da kan du få lov til å gå og legge deg. Der er han snart ferdig med den, og hva er det neste da? Da skal vi da komme til nivå 10 i kreativitet. Kan du da gå og gå på do og ta deg en dusj? Og så er det siste på han, eller? Det er det, så når vi fullfører den, så kan vi få ut han. Sweet! Sweet, sweet, sweet! For da er det en sim mindre her. Det tror jeg skal bli greit også. Men du! Åh! Nei! Kan du hjelpe med kakelys fra Kabir? Proset ble eldre, og han var mest på motorisk. Så da går vi da på den og den. Og så husker jeg aldri hvem som er ba her, men de må ha et negativt trekk alle sammen. Fordi den challengen her hater meg, men du kan være gal for eksempel. Sånn, og så kan du da få lov til å sette på nytt bursdagslys. Du får ikke gjort det, nei du. Du får vel ikke det, du. Kan du gjøre det der, da? Sånn. Da kan du gå og ta deg en dusj. Kan du ta den? Der røyk kjøleskapet av en eller annen grunn. Det er ingen som er borte der engang. Du kan hjelpe til å blåse ut lys av Kabir. Jeg tror ikke hun får stått opp på grunn av at noen sitter i senga hennes. Du kan... Så er det noe kaos her. Men du kan gå og øve på den. For jo fortere vi får deg ut, jo bedre er det. Nei, bare se, så da satser vi da på å få han på fullført ambisjon. Gå opp innivå i kreativitet, det gjør vi nå snart. Sinnetagen! Smart unge. Ja, da har vi backfire litt med, så han venter vi litt med å få fullført resten, fordi jeg trenger mer penger før jeg får gjort noe mer med han. Men ellers så er det egentlig ikke noe særlig mer jeg trenger å gjøre, men altså, jeg kan få han til å gå opp til karakter A, og det er egentlig ikke så veldig lenge til det egentlig. Han har fullført alt det han trenger og alt det her. Du, deg skal vi ta og fokusere litt grann på nå. Har du noen som er gode nok venner? Det er du, vet du, med Kabir! Bli bestevenner! Hello, Paul! For det står ingenting om at du skal være bestevenner med barn! Du kan være kreativ, og du kan negativt trekke da til henne. Trotser kanskje. Jeg tror kanskje bare det som er henne her nå, altså. Ja, vi tar frotser vi på henne. Morten har sendt minst noen gave. Følg med, for snart kommer den i posten. Den er grei. Du... Prøver du å bli bestevenn med han, eller? Da blir de bestevenner, og der kom han til nivå 9 i kreativitet. Nå kan han fortelle... Yes! Det funket. Han kan fortelle historier med dukkene i dukkehuset. Kom til nivå 5 i sosiale ferdigheter. Søvnig kan få bedre humørelementer ved å leke med bamsen. Og hva er det vi skal gjøre her nå? Kom til nivå 10 i sosiale ferdigheter. Bli venn med 3 andre barn. Og bli venn med 2 voksne. Men altså, er ikke Kabir voksen? Ja. Anyway, kan du da gå på do, og så kan du gå og ta deg en dusj etterpå.
Hva er det med deg? Du trenger fortsatt å få denne historien av en voksen. Du er snart våken, så du kan da stå opp. Åpne! Og er det noen barnebøker inne her? Det er det. Kan du da lese dem for lystig? Der er du. Og så tror jeg kanskje at vi skal ta en titt på Prosit og Minsen. Ja, det kan jeg ta til slutt. Det er ikke noe stress med det. Chille. Stillingen sitter i. Å, jeg trodde først at det var han som kom til noe tid, så jeg var sånn, yes, vi får året første, men så var det bare han som hadde lest noe med to timer. Så jeg tok gleden litt på forskudd der, men kom til nivå 5 i mentale ferdigheter og gjøre lekser to ganger mens du er konsentrert. Så da begynner vi med det her. Kan vi gå og spille? Han er anspent fordi han ikke har stjålet noen ting på en stund, og det har han behov for. Du er snart ferdig. Please, da. Please, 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 please. Bare bli ferdig nå. Ja, han har en ganske lenge. Så da tar vi og går og legger oss, kanskje. Nei, eller du. Gå og ta deg noe mat først. Ta et stykke. Du må gå på do. Nei, jeg orker ikke møte deg. Gå på do. Du trenger mat, så du kan ta deg et stykke. Du ba ikke jeg deg om å spille det her? Kan vi Ensomt friminutt. I det siste friminuttet var det ingen som ville leke med meg. Jeg bare klatret rundt på egen hånd. Hva skal jeg gjøre hvis det skjer igjen? Du kan bare spørre de andre barna om å få lov til å være med. Ja. Bla, bla, bla. Nå er jeg nødt til å pause litt, grann, for det skjer så innmari mye her akkurat nå. Du, kan du gå og reparere den? Der kommer vi til nivå 3 i fingerferdighet. Nå har Snøhvit en mulighet til å finne sjeldne deler og kan lage den flere skulpturer. Den er grei. Du, kan du gå og rengjøre den? Og rengjør den. Og rengjør den. Nei, du fikk ikke gjort noen av de delene pga. at det var noen som absolutt må inn i dusjen. Kan du stå opp, og så kan du gå og fortsette å øve litt? Jo fortere får du deg, jo bedre er det. Kom igjen nå. Snøhvit. Kanskje ferdig. Da var du ferdig med den. Å ja, jeg tok det på huet. Ja. Da er det ikke noe rart. At Askepott ikke gjorde noen ting. Bli venner med to voksne og komme til nivå 10 i sosiale og bli venner med tre barn. Kan du gå og lese, nei, lese, snakke med søstera di? Er vi venner allerede, eller? Er det derfor den popper opp der? Venn og søster. Ja, vi trenger egentlig ikke å gjøre noen ting mer der. Kan du snakke litt med broren din? Lag dum grimase. Det er denne en til. Jeg vet ikke hvem det var. Blygen, kanskje? Kristi? Minsten? Nei. Men da tar vi og forteller vits om nachos. Der er vi ferdig med den. Så skal vi da bli venn med to voksne. Og del hemmelighet. Er de ikke venner, da? Jo. Snakk om leker. Ektefølt kompliment. Ja, vet du hva? Nå er folk her nødt til å gå og legge seg, fordi klokka er supermye, så du kan gå og legge deg, og du kan gå og legge deg, og hun tisser på seg nå, så det er jo fint. Du har gått og lagt deg, den er grei. Du har gått og lagt deg, den er grei. Jeg har bedt deg om å gå og legge deg. Du kan gå og legge deg. Og du kan gå og legge deg. Doen er ødelagt, så det er derfor alle tisser på seg her nå. Du kan gå og legge deg.
Hvilken seng er det? Nei, vi har ingen ledige senger vi nå. Stemmer. Kan vi da gå inn her, og så sletter vi den, og så sletter vi den, og så kopierer vi den. Sånn der, og så tenker jeg at siste mann kommer til å legge og sove der. Kan du da gå og legge deg der? Hva som er det nå da? Ja, men altså, doen er ødelagt. Vi får ikke gjort noe med det her. Kan du gå og stå opp og fikse den doen her? Reparer. Alle tisser på seg. Der er doen i orden. Kan vi da gå og ta oss en dusj og lete etter deler? Kan vi ta og flytte den hit? Let etter deler, og så kan vi ta og så fikse litt her. Du sa at den... Kan du selge den? Jeg vet ikke hva det er. Kan du selge de her? Noen faser. Kan du selge den? Og så kan du gå og legge deg. Der begynner skoledagen snart, så jeg skal i hvert fall bare prøve å komme meg gjennom den før jeg avslutter. Men det var de to her. Kan jeg ikke se på de? Nei. Der er han på do, så da er den grei. Han er ikke sulten og trenger sosialt. Han er sulten og trenger moro. Hun må på do. Men nå kommer snart skolebussen, så det går i orden. Og her stopper tida helt. Da tar vi første lagring. Kan du gå og rydde opp deg nå? Da, stakkars kabir. Alle kidsa står rundt av en sånn sirkel. Alle vil ha oppmerksomheten hans. Nå er det noe rart som skjer her igjen, så tar vi og lagrer en til. Da, det her tok jo 100 år før jeg måtte lagre så sykt mange ganger og alt der. Så uansett, da kan vi ta en titt på minsten. Jeg har lyst til å endre bitte litt på hårene hennes. Det ble jo egentlig søtt. Altså, hun kan jo faktisk være Askepott hun også. Det blir en litt mørk versjon av Askepott, men... Vi har jo to jenter, og en av dem skal bli Askepott i neste generasjon. Så begge funker så langt. Vi tar de klærne her. Jeg tror ikke jeg vil ta den fargen... Nei, vet du hva? Jeg tror ikke jeg har lyst til å ha den der, da. Den her er på en måte grei, men vi kan legge til en strømpebuks under, så blir den litt mer passende. Sånn, for eksempel. Kanskje en litt annen farge. Nei. Den. Nei. Den? Ja, den. Den funker, og så må vi gjøre noe med skoene, fordi de er krise. Vi tar de der. Og så er det brorene som er blygen. Nei, prosit, selvfølgelig. Jeg synes det var en kjent på han. Kan vi ta da... Ja, han kan jo bruke den der. Nei. Den er jo litt kul, da. Og så tar vi og skifter bukse til for eksempel den der. Det var jo litt kul. Der, og så tar vi på... Åh, gusig malle. Og så er det sånn lazy ut, sånn... Sånn, liksom. Ja, Yes, der vet du! Oh my god, han er så kul! Men uansett, da vil jeg takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!